Nei! Oh. Bare fortsette videre, da. Jo, det. Så vi ser her, er det en spadeduell, eller det er det jo egentlig folk som eller det er det du som bestemmer, egentlig, tenker jeg. Det er du som bestemmer, for det er du som... Ja. Den godt bestemmer, hvis det er. Det er for lett med sniper, det er for lett med sniper mot sånne som det. For lett. For lett med... Hæ? Åh, herre min, så lett. Nei, fader, det følte ikke jeg meg helt, sorry. Si sorry til meg. Si sorry til min fanskare, som supporter meg. Ååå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 
kan du skyte meg i halsen, heter det. Det er det motsatte av nakken, når du står foran meg. Ja, så jeg skyter deg i halsen, du skal ikke overleve av halsskudd. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hagle, ja, du går for det, det er revansj. Har vi krysset hverandre nå? Det var alltid gøy. Se den der, der! Det er så nydelig COD spiller frem, akkurat som man spiller COD. Nei, det er for sent på avtrekkeren. Nei, men det er faktisk for sent på avtrekkeren. Nei, der driter jeg meg! Da skal jeg ikke sikte som det jeg gjør der. Det blir alt for mye draging. Ja, da, det er viktig! Det er viktig! Nå må du bare ikke komme bak meg. Nei! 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 Viktig. Du må bare beklage for at de som ser på nå vil bli døve. Den som venter på noe godt venter ikke forgjeves. Og da kommer Osmund på venstre side, tror jeg. Nei, det var kanskje flagget bak meg som fucka for meg. Hva er det? Det er så faen så gøy det der våpen der, egentlig. Nei, egentlig knall. Vi må... Åh, det er dårlig skutt av meg. Hvis jeg først må begynne å... Hva skjedde nå for noe? Hvor kom det skudd ifra nå? Her er det jumpa! Oi, hekken er det ikke peiling over her, nei. Hvor er det jo... Hæ? Nei, fader, det var avhengig av treffen, for da hadde jeg ikke... ...med ammo igjen. Ja da! Forbannet hvis jeg hadde ventet et sekund, så hadde jeg fått uavgjort i hvert fall. Oi, oi, oi. Se her. Åh, det blir bazooka. Det blir bazooka. Hvor er du henne? Nei! Åh, jeg trodde jeg kom unna. What? Hvor er du henne? Jeg hører deg jo. Ja da, det er så nydelig! Åh, det skriget sier jo alt. Åh, der får jeg akkurat så vidt reloader! Jeg burde... Jeg vet jo hvor du er her heller nå. Jeg får helt panikk, hvis heller. Nei, hvor bra! Det er med ryggen din! Åh, nei! Åh, nei, nei, nei! Ja da! Ta det tid med det her, for der får vi rekker vi som regel aldri tre. Åh, kom igjen da. Vi ser her, og tenker vi her. Det er vanskelig valg. Hiver vekk denne, så får du velge å... Sånn her, vi kjører den, ja, ok. Jeg forbannet dritt sykt, da. Åh, dæven! Der var vi i gang. Holdt jeg på å si, det visste jeg jo, men at du kom så fort, hvis det er lov å si. Ja, det er ikke lov å si. Skal
for et nydelig våpen, egentlig. Det var jo faktisk det. Bare du ser hvordan det ruller, liksom. Ja da! No scope. Forbannet. Men her setter jeg på kvota mi. Oi! Jeg tenker det, at vi sier det sånn at siste gamet her blir med spade, så da er det egentlig spillet som avgjør, og vi som avgjør, eller sånn, tilfeldig nesten, hva som blir siste. Ja da, det er så viktig! For et våpen! Og sniper det her, ja. Ja, det er jo en sniper uten scope, da. Ja da, det er så viktig, gutter og jenter! Ja, får jeg være veldig for de transseksuelle, da, hvis det er noen av de som ser på. Kom igjen, da! Da skal jeg gjøre alt for snøgge turen, jenter. Oh my god! Det er visse ting vi ikke kan tulle med, egentlig, på denne kanalen, jeg føler jeg. Ja, da! Se den der, der! Åh, gled deg til du ser den på YouTube, Osmund! Gled deg! Snakk om så alle... Pøke med, ser du hen? HÄ?! Nei, se der, selvmord! Selvmord er så deilig. Altid. Nei! What? What? Hva sa hva barna? Ai! Hva sa? Hvorfor lever du? Ja da, det er så viktig! Siste, bare... så dør du ikke der, det spillet suger med bazooka. Hva er det våpen i midten? Nei, pistol. Nei, det er det i hvert fall ikke. Åh, det er så viktig. Åh, heksinn for et våpen. Hvorfor kjører vi ikke her på online? Hvor i pø... Ja, hvordan i hekken så du meg der? Så du når du krysset den ene plassen der? Vet du hvorfor ikke jeg hadde kommet lenger? Hvorfor gidder jeg? Hvorfor lade jeg nå? Nei, det var akkurat derfor jeg ikke hadde kommet lenger, for jeg måtte lade i sted. Faen, og så sitter du og camper l***. Nei! Ja da! Nei! Snøgge turen, jenter, hæ? Oi, f***. Ja, ok da. Nå vet du siste da. Da blir det siste her. Hvem er best? Hvem er best? Hvem er best? Nei! Bomma! Nei, men hvorfor har vi ikke teknikere her? Fordi vi har... Ja da! Vi har smoke den for. Hvor fader er du nå? Hjelte! Hjelte! DAB! Ta folk til å se på! Vi snakkes i en helt annen video!